fra Drevjar kirke og fra Benedikte Bjørkmo, som prestevikar i kirken i Vefsn. Nå det søndag, klokka 11, og vi skulle hatt faste aksjonsgudstjeneste her i den flotte kirka i Drevjar. Dessverre så har vi ikke mulighet til det på grunn av koronasituasjonen, men vi ønsker å sende denne videohilsen til det, og gi det noe likevel på en dag som dette. Når situasjonen for så mange mennesker i landet vårt har endret seg så drastisk som vi har sett den siste tiden, så er det veldig mange av oss som begynner å stille spørsmål. Hva er det som egentlig er trygt? Hva er det vi egentlig kan stole på? Hva er det vi kan sette vår lit til når ting viser å være så ustødig? Kirka har et budskap som er urokkelig, som står fast, som ikke forandrer seg, uansett om det er krisetid, eller om ting er godt, og man har vind i alle seil. Og det er budskapet om Jesus Kristus. Det er budskapet om at det finnes en Gud som elsker verden så høyt, at han sendte sin sønn, Jesus Kristus, for at alle som tror på han, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv, som det står i Johannes kapittel 3, vers 16 i Bibelen. Budskapet om en Gud som ikke endrer seg, som i går og i dag, ja til evig tid er den samme, det er noe vi kan lene oss på i de tiden her. Nå skal vi sammen synge salmen Lean on Me, og den salmen den kan minne oss om nettopp dette. Lene på Gud. Og så er det så godt at vi også kan lene oss på hverandre. Vi håper at du har noen å snakke med i denne tida. Kirka kan du alltid kontakte. Det er kontaktinformasjon på Dolstad Kirke sin Facebook-side. Og vi har prester og diakon som er klar til samtale. Ta kontakt, så synger vi sammen. Og så ønsker jeg deg en velsignet søndag. Thank you.
velsignelsen. Herren velsigne det og bevare det. Herren la sitt ansikt lyse over det og være det nådig. Herren løfte sitt åsyn på det og gi det fred. Amen.